Først og fremst så ønsker jeg deg ikke velkommen. Det tema som vi har satt opp i dag, det er et kjempestort og vanskelig tema, fordi at det er komplisert med ledd. Det er veldig mye man skal tenke på rundt dette her med ledd, og det har så mange faktorer at av og til så kan det vel nesten virke litt sånn håpløst å angripe det her med ledd. Men jeg håper at dere skal få noen ekstra gode ideer nå. Litt grann om meg, i og med at cirka halvparten ikke har vært på webinar med oss før, så kanskje du ikke har hørt om meg heller. Jeg heter Line Østragen, 40 år, har jobbet som hest- og hunde- og mennesketerapeut i 16 år. Jeg har tatt blant annet alle massørutdanninger som finnes, bachelor i akupunktur, studert medisinsk grunnstudie og tatt en fordypning på høyskolen i funksjonell anatomi, noe som er mitt favorittema. Har blant annet hundefysioterapi, rehab på hest, er utdannet i mobilisering og justering av ledd i USA, driver med laser og termografi og en haug med kurs, og jeg driver til daglig nordisk hest- og hundeterapiskole, og jeg holder rundt 40 kurs hvert år. Så det var kort litt grann om meg. Da skal vi gå inn på hva er egentlig et ledd, og hvordan er det et ledd virker. Dette her, det er bildet av et ledd. Jeg vet faktisk ikke om du kan se musepekeren min, men som du kanskje ser, så er dette her to knokler som møtes. I hver ende av den knokkelen så ser du noe som vi kaller for leddbrusk. Den type brusk som finnes inni leddene, det kalles hyalinbrusk, rett og slett fordi den ser glassaktig ut. Hyalin betyr glassaktig. Den leddbrusken her, den er uten nerver og føle noe særlig følesans, og det er kjempeviktig fordi den skal tåle enormt stor belastning. I tillegg så har vi noe som kalles for leddkapsel. Det er den hinna som kler hele leddet, og på innsiden av den leddkapselen der finnes det en synovialhinne, og den hinna, den produserer leddvæske. Leddvæska er det som skal ernære hestens leddbrusk. Og ved at hesten tråkker på leddet sitt, for så å slippe beinet opp igjen, så skjer det en slags pumping i den leddbrusken, hvor leddbrusk som har blitt leddvæske som har blitt brukt på en måte av leddbrusken, den pumpes ut, og så suges det frisk og ny leddvæske med ernæring inn. Og dette her er et utrolig viktig system for å hele tiden kunne forsyne leddbrusken med frisk leddvæske. Hvis en hest får hevelse i leddet, som er litt sånn væskefylt, så er det veldig ofte det at synovialhinna har begynt å overprodusere leddvæske, fordi leddet begynner å bli skadet. Det skal man alltid ta som et varskotegn. Hvis leddet begynner å bli skadet, så vil kroppen reagere med å prøve å gi den mer av det som på en måte beskytter leddbrusken, nemlig leddvæske, eller synovialvæske, som det heter på fagspråket. Når kroppen til hesten har produsert for mye leddvæske over tid, så blir kvaliteten på den leddvæska mer dårlig og vannaktig, og ikke smører leddet like godt lenger. Så vi kommer inn i en sånn ond sirkel, hvor det å få en dysfunksjonell nalitet i leddet er veldig, veldig dumt. Men her ser du i hvert fall leddets oppbygning med to knokler, nyalinebrusken, leddkapselen og synovial hinna. Og brusken er veldig, veldig tynn, nesten så vi ikke kan ense laget en gang, da vi egentlig ser en knokkel. Og de to knoklene sitter ofte veldig tight sammen. Man kan nesten forestille seg to glassflater hvor du
tar en dråpe med vann på den ene glassflata og legger den andre glassflata på. Da vil den vanndråpen nesten fungere som et lim. Og den type vakuum er det også inne i leddet. Så har vi litt forskjellige typer ledd. Her ser dere nummer 1, som er et hengselledd. Selv om noen ledd i hestekroppen har undertyper med ledd, så fungerer de aller fleste ledd i hestekroppen som hengselledd. Vi har 2 kuleledd, som du ser bildet av på nummer 3. Det er bogleddet og hofteleddet. Bogleddet er et innskrenket kuleledd, så det har ikke riktig så god kulefunksjon som vår skulder har, for eksempel. Men kuleledd kan bevege seg i alle retninger. Som du kanskje skjønner, så heter hengseledd hengsle fordi de kan stå for bøying og strekking. De nederste leddene i beinet, de har litt grann av mulighet for sidebevegelse og kalles for salledd. Det har jeg et bilde av her. Og på nummer 2 så skal det illustrere en type ledd som heter glideledd. Det har du kanskje hørt om når det gjelder for eksempel has. Hasens glideledd, eller i bekkene hvor det er glideledd. Og glideledd, det er ledd med veldig, veldig tette leddforbindelser og lite bevegelse. De aller fleste ledd, de har ligamenter som går på hver side, på innsida og utsida av leddet, og noen har til og med foran og bak, sånn som for eksempel has. Det er også et ledd som har menisker, for bakkneet, det har ligamenter inni leddkapselen pluss menisker, som er sånne leddskiver som skal gi leddet støtdemping og bedre passform. Og så har vi et litt spesielt ledd i skulderleddet, fordi skulderleddet det har faktisk ingen sideligamenter, og det er muskler, sterke sener som har et opphav i muskler, som utgjør sideligamenter og et kranialt, en sene som går helt på forsida av leddet. Og det sier jo litt om hvor viktig det er at musklene rundt leddene også er friske og i god form. Det skal vi prate litt om senere, når vi kommer litt videre ut i det. Så har jeg prøvd å sette opp litt faktorer på hva som egentlig påvirker leddet. En ting som, og aller først indre faktorer, altså faktorer som har opphav i hesten selv. Du vil vel kanskje se at ytre faktorer har mer å si nesten, eller det er i hvert fall flert av dem, det er vel det mest riktige å si, enn indre faktorer. Men størrelsen på hesten har mye å si. De fleste som driver med hest vet at jo større en hest er, desto mer sjanse er det ofte for å få trøbbel med ledda. Hesten sitt eksteriør og ikke minst beinstillinger, det er kjempeviktig når det kommer til ledd. Og jeg tør å påstå at hvis man er klar over hesten sitt eksteriør, hvis man er villig til å se hestens kanskje negative sider ved eksteriøret, så går det faktisk an hvis man begynner tidlig å legge opp en plan i forhold til trening, slik at du kanskje kan avlaste den problematikken, eller prøve å forhindre eller forsinke den problematikken som hesten sin egen kropp kan være med å påvirke. I tillegg så påvirker næringsopptaket også leddene. Det er utrolig viktig for ledda å få de riktige næringsstoffene, og hester som da er, kanskje har noen indre lidelser som gjør at næringsopptaket blir dårlig, de vil kanskje utvikle dårligere leddkvalitet. Så har vi også dette her med arv, som er kjempeviktig. Blitt tatt mer og mer hensyn til nå etter hvert, men det er klart før i
Da jeg begynte med hest, så var det mest vanlig at det var hingsten som skulle være bra, og det var ikke så farlig med hoppa. Nå har folk heldigvis blitt mye mer nøye med valg av hoppe også. Så det er klart det er utrolig viktig å velge godt arvemateriale for å hindre at at dårlige beinstillinger eller lidelser blir bringt videre. Vi har også noen ytre faktorer. For eksempel så vil måten man trener hesten på ha veldig mye å si for ledda. Jeg er jo overbevist om at hvis bare alle hester hadde blitt trent helt riktig, og skodd helt riktig, og de hadde de greie fysiske forutsetningene, så ville vi kunne forebygge utrolig mye skader. Det er utrolig viktig å skaffe seg kunnskap om trening og treningslære, og ikke bare den generelle treningslæra med pulsmåling etc., men faktisk litt kunnskap om hvordan kroppen fungerer, hvordan bør man egentlig varme opp, hvordan bør man legge opp en treningsplan, fordi alle som vil nå et høyt mål med hestene sine, bør ha en nøye plan for hvordan disse her hestene skal trenes gjennom året i forhold til sine utfordringer. Fôring kan jo også være en årsak til at ledd blir dårlig, og det er jo en ytre årsak. Fôring er et kjempestort tema å lære seg om, men det er i hvert fall viktig at hesten får i seg nok næringsstoffer. Det finnes jo også noen tilskudd som kan påvirke ledd positivt, spesielt de med glukosamin, hyaluronsyre og MSM. Det ser midlet her. Så det er absolutt ting man kan påvirke leddene med, både positivt og negativt. Trening, fôring og skoing, det er viktige temaer. Skoinga, det er aldri lett med skoing. Men en ting er sikkert, og det er at hvis man skor på en ordentlig måte i forhold til leddets vinkler, så vil man få mindre skader. Dette vil dere forstå når jeg skal prate litt om belastning på skjelettet senere. Hvilken type underlag du trener på, det skal du også tenke på, fordi for mye av en type underlag, eller for mjukt eller for hardt underlag, det kan absolutt ha noe å si for ledd og leddnære strukturer. Ikke minst så vil oppvarminga ha veldig mye å si. Det er nemlig sånn at skjelettet har ganske dårlig og treg forsyning av næringsstoffer gjennom sirkulasjonen, mens økt sirkulasjon i muskulatur også vil gi økt utveksling i skjelett. Så det er utrolig viktig å varme opp. Og jeg skal fortelle dere en viktig ting til når det gjelder ledd også, og oppvarming litt senere ut i foredraget. Så har vi noen faktorer som kan være både være indre eller ytre, og det er for eksempel frykt eller smerter. Det å gå med smerter eller frykt som forårsaker en spent kroppsholdning, det vil aldri være gunstig for bevegelsesapparatet, og dermed også når muskler er de som skal styre leddene, så vil det faktisk ha noe å si for hvordan leddene fungerer. Skader og sykdommer, de kan både være ytre og indre faktorer. Det er et kjempestort tema, men det beste er jo selvsagt å forebygge. Og så har vi dette her med muskelsymmetri, som jeg synes er en utrolig spennende greie. Jeg vet ikke om du har tenkt på at veldig mange hester, de har litt større muskulatur i den ene skinka enn i den andre. Og la oss si at jeg som sitter her nå, som dere ikke kan se, jeg har i hver hånd 1 kilos vekt. Og så løfter jeg armen min opp mot skulder, trener biceps, og så legger jeg på 1 kilo til i hver hånd. Løfter opp og legger på 1 kilo til. Og guess what? Det vil faktisk ende med at min høyre arm,
den kan fortsette med flere kilo enn det min venstre arm kan. Det er fordi min venstre arm er svakere enn min høyre arm. Det kan også være svaret på hvorfor mange hester fungerer greit i lavere tempo, og når de kommer opp i et litt mer hastig tempo, så har de faktisk et bein som ikke kan henge med det andre bakbeinet. Det ene beinet klarer å flyge fortere, og det andre klarer det ikke, på grunn av både muskelstyrke og funksjon, og dermed så vil det også på sikt bli haltheter. Jeg har jobbet i mange år nå med rehabilitering av hester, både i sitt eget hjem og tatt inn hester, slik at jeg vet hvor mye muskelsymmetri har å si. Jeg har hatt hester opp meg som har blitt behandlet med masseterapi, som har blitt sprøyta i mange ledd, og som egentlig har talent, men som ikke har fungert så bra. Det har vært mest travere for min del, som jeg har hatt hjemme i hvert fall. Men jeg har rehabilitert mange ridehester også, som har vært hjemme. Og det som har vært gjennomgående for min del, det er at jeg har brukt en spesiell type målebånd med en fjærbelastning i enda, sånn at jeg vet at jeg strammer målebåndet nøyaktig likt på hver side, og jeg fester det på helt spesielle steder. Jeg måler først og regner ut en prosent i høyde jeg skal gå fra forskjellige knokler, for å se på muskelsymmetrien på helt bestemte steder i kroppen. Og gjett hva? Jo, det er nemlig at når jeg har fått trent opp muskelsymmetri, slik at det er helt likt muskelsatt på begge sider, så er det utrolig mange av de hestene som har fungert igjen, og som slipper å drive med sprøyting og låsninger og det ene med det andre. Det vi glemmer fort når vi driver med både terapi og det ene med det andre, det er at hvis kroppen ikke er fysisk rustet til å tåle den belastningen som hun utsettes for, så vil faktisk resten av kroppen fungere dårlig. Og så lenge muskler fungerer dårlig, så vil leddene fungere dårligere også. Dermed så er det helt utrolig viktig at man har god kontroll. Si hva på indre eller ytre eller indre faktorer, og hva på muskelsymmetri. Kjempeviktig. Husk det at hvis man har en hest som ikke har muskulatur eller ledd som jobber for kroppen sin, så vil det bli plager. Og så lenge man ikke gjør noe med det grunnproblemet her, så blir alt annet symptombehandling. Da blir kiropraktikk, og da blir osteopati, og da blir akupunktur, og da blir alt mulig blir symptombehandling. Det er så utrolig viktig, i tillegg selvfølgelig til å gi behandling og få ledd til å fungere bra, og få smerter mindre i kroppen, så er det utrolig viktig at man trener opp og gjør noe med det som faktisk er hovedproblemet. Nå skal vi på et vanskelig ord som kanskje mange ikke har hørt, nemlig noe som heter for propriosepsjon. Det er noe som, det er et sansesystem, rett og slett, som sitter i både sener og muskler og leddkapsel. Og det trer inn for å stabilisere og sørge for koordinasjon og balanse. Det er det som sørger for kroppskontroll og kroppsbeherskelse. Det er kjempeviktig å trene på for alle hester, uansett hva slags rase, kjønn eller gren de driver med. Denne her propriosepsjonen, det er et sansesystem som registrerer strekklengde og tøy og bøy og posisjon på ting i kroppen. Og hvis en hest har god propriosepsjon, så har den enda bedre kontroll på kroppen sin. Og veldig mange hester som jeg har vært borti, de har nedsatt propriosepsjon. Jeg gjør en del tester på blant annet balanse og koordinasjon, og ser at de er veldig nedsatte. Dette her kan komme både av langvarig smerte og ensidig trening, ikke minst. Hester som bare ris trenes i vogn da, på et flatt, jevnt underlag hele tiden. De får ikke brukt alle delene av kroppen. Det er så viktig at treningsopplegget
inneholder en bruk som stimulerer alle delene av kroppen, fordi da vil også leddene tåle alle mulige bevegelser. Og det er jo ofte når kroppen gjør en uvant bevegelse at man får skader. Rett før dette foredraget her så lagde jeg den tegningen. Det er et bilde jeg har tatt. Hva skjer om man ikke får strekt ut under belastning? Og jeg vet ikke om dere er klar over hvor tøft det egentlig er for et hestebein å lande i bakken under fullt trav. Sist jeg leste noen forskning på det, så sammenlignet de kraften som et hestebein treffer bakken med ca. 2 tons kraft. Jeg har en Volvo XC90, og den veier 2 tonn. Så du kan jo tenke deg at hvis jeg heiste den 30 cm over bakken og slapp den ned, så er det omtrent den belastningen som en hest får på beina og ledda sine når den lander i full trav. Her ser du på tegninga et ledd som enten ikke strekker helt ut, eller til og med som strekker ut for mye, for det er faktisk også like ille. Hvis hesten er hypermobil i ledda sine, så bør den i hvert fall ikke få kiropraktikk eller manipulasjon til ledd, og bør ikke drive med stretching på en hest som er overbøyelig i ledda sine. Tvert imot så er det jo som regel det at hesten ikke klarer å strekke ut ledda sine 100%. Og hvis du ser på det bildet der, så illustrerer det hvordan beinet og leddflatene sånn skjematisk vil bli belastet under fullt nedtråkk. Og da ser vi at deler av leddet får mye større press og slitasjefare enn andre deler av leddet. Og så er det faktisk sånn at de musklene som omslutter leddet, hvis de er for stramme, så vil de trekke leddflatene mer mot hverandre, og det blir mer kronisk kompresjon i leddet. Når det blir det, så vil ikke leddet klare å bevege seg like mjukt og fint som om det ikke hadde stramme muskler og sener rundt. Dermed så vil muskler som er stramme rundt ledd komprimere leddet og sørge for at denne stoffutvekslingen av leddvæska blant annet, som er kjempeviktig for å nære leddbrusken, den blir dårligere. Derfor er det kjempeviktig for ledda sin biomekanikk at man holder de strukturene som er rundt leddet, mjuke, elastiske og friske, ikke minst. Hvis et ledd skulle få problemer, så må det nemlig få hjelp av de muskler og sånn som finnes rundt til å stabilisere opp. Og da er det en fordel at de er i orden fra før. Da vil også hesten kanskje klare seg bedre, i hvert fall hvis den får et midlertidig leddproblem, og den vil klare seg lengre før den eventuelt får et kronisk leddproblem. Og så må vi ikke glemme at ryggen den har også mange ledd. Det er fort gjort å tenke på ledd som bare ledda i beina. Men ryggen den har også mange ledd. Den har sideledd både foran og bak på hver ryggvirvel. Den har ledd imellom hver virvelkropp. Nå kan det godt hende noen av dere ikke vet hva det her er, men da får du slå opp i en bok for eksempel. Det er også ledd mellom virvler og ribbein, og det er ledd mellom bekken og rygg. Og det er mange ledd i halen. Og faktisk så kan jeg fortelle deg at en brystryggvirvel, som både danner ledd med hverandre, og sideledd og ribbeinsledd, de har 12 ledd. Hver ryggvirvel på brystryggen har 12 ledd. Det er ganske heftig, ikke sant? Så, unnskyld, man må ikke glemme at ryggen også har ledd. Bekkenledda regner vi i hvert fall som en del av ryggen også, og det er også veldig spesielt som biomekanisk. Og i motsetning til alle andre ekte ledd som har 2 sånne hyaline, glatte leddflater, så har IS-leddet, som det heter, kun 1
hyalin leddflate og en bruskflate. Så det er et veldig spesielt ledd, så det er ikke noe rart det blir mye tull og klabb og babb der. De vanligste ting som kanskje skjer med plager og betennelser og sånn i ledd og leddnære strukturer, det er leddbetennelse, det er leddslitasje, og det er ganske overraskende hvor unge hester kan være og ha fått slitasje. Det er senebetennelse eller seneskade, ligamentskader eller betennelser. Og så har vi noe som heter tenosynovitt, som er betennelse i seneskjeder. Det er sånne avlange smultringer omtrent som kler alle senene der de passerer for eksempel ledd, og for å hindre at senene blir utsatt for friksjon. Det er en slags en type slimpose. Busha, eller bursitt, det er en slimposebetennelse, og bursar er også sånne som gjerne ligger under senefester og sånne ting for å hindre friksjon. Og så har vi en lidelse som heter osteokondrose, som er en bruskelidelse som er utviklingsrelatert. Så vi har en god del ting som skjer med hesten. Nå er det også sånn at det er vel ingen andre bruksdyr som har så mye leddbetennelser som er belastningsrelatert som hesten. Og så lenge vi vet at det er belastningsrelatert, så går det faktisk an å gjøre ganske mye med trening for å få dette her til å fungere. Send meg gjerne en liten melding på at ting går bra. Jeg fortsetter forelesningen, men titter innom chatten sånn innimellom bare. Så tenkte jeg at jeg skulle si litt grann om trening. For selv om hesten er en atlet, jeg ser på hesten som en toppidrettsutøver, så trenger den å øke evnen til å tåle belastning før den får tyngre arbeidsoppgaver, eller før den kan gå tilbake til arbeid etter skade. Det er sånn at kroppen den bygger seg opp etter det den blir utsatt for. Bare det er i sunne doser. Derfor så er det så utrolig viktig å gjøre all opptrening så gradvis som mulig. Og både knokler og bløtvev, det vil reskapes og øke styrke gjennom gradvis økning til treningsmengde. Så hvis jobben er hardere enn styrken i vevet, så vil det kanskje føre til skade eller tilbakefall til skade. Derfor må hesten ha et tilpasset treningsopplegg med gradvis økende arbeidsmengde, særlig hvis den har hatt en periode med passivitet, enten har hatt fri eller kanskje skade. Jeg er ganske overrasket over at folk tror at en hest kan ha fri for eksempel på beite i 2 måneder, og så skal han trenes i 14 dager og gå løpet. Det går bare ikke. Noen sånne treningsprinsipper som gjelder opptrening og styrking av alt vev i kroppen egentlig, men også skjelettet. Og det er at hvis nivået på treninga er mindre enn kroppens treningskapasitet, så vil vevet være sterkere enn situasjonen krever, og da vil vevet svekkes. Det vil si at hvis jeg hadde vært en topptrent toppidrettsutøver, og så plutselig trent mye mindre enn jeg gjorde før i en periode, så vil kroppen min forfalle. Hvis nivået på treninga er den samme som kroppens treningskapasitet, så vil vevet være så akkurat så sterkt som situasjonen krever, og da vil man vedlikeholde. Det vil si at hvis jeg motionerer på likt nivå hver eneste dag uten stadig å øke eller avansere, da vil man bare stoppe opp der man er uten å utvikle seg. Derimot, hvis jeg legger nivået på treninga litt grann høyere enn det kroppen min egentlig er bygd opp for, så vil vevet bygge seg opp og styrkes. Men hvis treningsnivået ligger godt over kroppens treningskapasitet, altså det blir for hardt hver eneste gang, så vil ikke vevet være sterkt nok, og man vil få skade, og så bryter man faktisk vevet ned. Det høres litt rart ut, men det er det som skjer. Hvis man tar i alt for hardt. Det er kjempeviktig for skjelettet sin styrke at man holder hesten i aktivitet.
Og i aktivitet, det kan være så mye rart. Og for å si det sånn, så er det en grunn til at jeg til slutt valgte at mine hester skulle gå på utegang for å kunne bevege på seg hele tida. Men jeg hadde aldri tørt å ha hesten min i en løpegård 1 til 2 timer om dagen og resten av tida på boks, fordi jeg vet hva som skjer med kroppen når kroppen må være passiv over for lang tid om gangen. Fordi forholdet mellom oppbygging og nedbrytning av skjelettet, det er avhengig av den fysiske påkjenningen som knokla utsettes for. Og belastningen på en knokkel, den er ofte størst der hvor senene fester inn og skjelettmuskler drar i knokkel. Der er det en stor aktivitet av en celletype som heter osteoblaster, som bygger opp benstrukturen, slik at knokler i de områdene blir tjukke og solide. Og hvis muskelmassa øker på grunn av stor fysisk aktivitet, så vil også skjelettet bli grovere og mer solid. Og slik så vil skjelettet styrkes i forhold til muskelmassa og kraften i muskler. Man ser ofte på både idrettsutøvere og hester som har bygd muskler for raskt i forhold til det skjelettet klarer å henge med på. De får ofte overbein eller veldig smerter i senefestene sine. Hvis man har hatt lengre perioder med inaktivitet eller fri, så vil det ha motsatt funksjon. Hvis man har vært inaktiv over tid, da vil det ha en motsatt virkning på skjelettet. Knokkelen vil bare etter noen få uker miste knokkelmasse, og derfor så er det så innmari viktig at etter en skade, så skal hesten utsettes for moderate belastninger så fort helingen har kommet i gang, nok til å tåle det, slik at ikke skjelettet svekkes helt til hesten skal settes i gang. Bare tenk på en hest med vond rygg, og det kan også være å involvere både muskler og ledd. Hvis den da får fri, totalt fri i et halvt år, med litt NSAIDs og greier, sånn som noen anbefaler, så vil det faktisk være sånn at når de ledda skal i gang med jobb igjen, så er det mye svakere utgangspunkt enn det var på det tidspunktet hesten faktisk ble dårlig. Husk det. Det er utrolig viktig å få trent opp muskulaturen før de utsettes for belastning. Og ikke minst, husk oppvarminga. Jeg skal fortelle deg litt om offer. Det er viktig for ledd at man varmer opp. Man kan diskutere så mye man vil når det gjelder for eksempel oppvarming av kropp og muskler og det som er, for man har en del motstridende studier. Men vi har en studie som også viser at leddbrusk trenger oppvarming for å komme i optimal beredskap for belastning. Hvis du forestiller deg leddbrusken som en natursvamp, som når leddet hviler, synker sammen, så vil det være sånn at når hesten begynner å gå og får sammentrykning og avslapning i leddet sitt, så vil leddvæske som presses ut og inn til slutt på en måte pumpe opp den leddbrusken med leddvæske. Det vil si at hvis en hest flyger veldig brått og lenge i hvert fall, med veldig stor belastning, så er ledda i dårligere beredskap til å tåle høy belastning. Og det vil også si at hesten den trenger å skritte før den skal trave for å kunne pumpe opp leddbrusken sin og kunne komme i maks preparasjon før den skal ut og flyge. Leddkapselen den inneholder også deler av det her sansesystemet som jeg snakket om, den her propriosepsjonen, som skal beskytte ledd mot å gli ut av ledd, eller å gå delvis ut av ledd og få forstrekninger rundt seg. Og det systemet det fungerer best hvis hesten varmes opp, og eventuelt stretches lett før prestasjonen. Så hva kan du gjøre med leddproblematikk? For det første så er det superviktig at du skaffer deg kunnskap. Og det er jo så utrolig flott med alle dekk som er her nå i dag. Fordi at dekk vil skaffe deg mer kunnskap. Så all ros til dekk som hesteeiere.
Da vet jeg at dere eiere eller terapeuter for den saks skyld som ønsker bare å bli bedre og bedre og bedre. Og jeg kan tenke meg at du elsker hesten din og har lyst til å gjøre det som er det aller beste for den. Så all ros til dere. Men det er klart at kunnskap er noe du aldri kan få nok av, så fortsett å skaffe deg kunnskap om hvordan kroppen virker og hva du skal gjøre. Dette her er jo et lite utdrag av hva leddproblematikk egentlig går ut på. En annen ting du som eier kan gjøre, det er å bli klar over hva slags eksteriørmessige utfordringer hesten din har, og legge opp treninga di etter det. Det kan jo være at hvis hesten din har dårlige knær for eksempel, så kan det hende at du skal trene mindre bakker og sånn, så bare for å komme med et forslag. Men har hesten din eksteriørmessige utfordringer, så er det faktisk ting man kan tenke på, pluss at det er treningsmessige ting som gjør at den kan bygge opp de svake sidene sine muskulært i hvert fall. Så tenk på det. Varier trening og underlag. Passe på at det aldri blir noe ensidig trening eller ensidig underlag, og prøv å få trent alle muskler i hestekroppen. Gå på både rett spor og bøyd spor. I tillegg så er det viktig å bruke lang nok tid ved plager og skader, og det er viktig å ta hensyn til muskler og sener som faktisk er de som styrer ledda, og samtidig så kan de skape økt trykk i leddene. Hvis hesten får problemer, så finn ut offer og gjør noe med det, og ikke fortsett som før. Dere har sikkert hørt om uttrykket «Hvis du gjør noe som fungerer, keep going». «Hvis du gjør noe som ikke fungerer, change direction». Litt blanding engelsk og norsk, men det er et utrolig bra uttrykk. Se etter muligheter og ikke minst prøv å gjøre noe med opphavet. Det hjelper ikke mange ganger du behandler det ene og den andre låsningen hvis hesten din ikke er bygd opp på en måte som skal gjøre at den skal tåle det du skal bruke den til. Så pass på at alt er på plass treningsmessig også. Det var det faglige som jeg hadde. Synspunkt på vanntrening for muskeloppbygging. Vanntrening, det spørs litt hvilke vanntrening du tenker på. Vanntredemølle er absolutt det beste valget, synes jeg, både til muskeloppbygging og til leddstimulering. Hvis hesten svømmes, så blir det ikke noe kompresjon på ledda, og det gjør også at leddbrusken ikke får noe stimuli. Det er også sånn at hesten får en veldig økt hvilepuls, og svømming gjør at hesten reiser hodet sitt opp og senker ryggen. Så om en hest har plager i rygg, så er det i hvert fall ikke noe særlig å svømme. Så jeg ville absolutt ha foretrekt vanntredemølle. Men det er klart, vanntredemølle må da bare være en liten del av treningsopplegget. Man må også prøve å bygge muskler på andre måter enn det. Tips på å trene ulike sidigheter i muskler. Ja, det spørs akkurat hvilke muskler. Men jeg bruker mye både dobbelt longering og tømmekjøring, litt ettersom hva det er. Må aldri longere hester med leddproblematikk uten å være sikker på at det er ok. Men jeg bruker også mye vektmansjetter på bena. Men vektmansjetter på beina, det skal dere ikke gå ut og bruke uten å ha fått instrukser av folk som kan det. For det skal ikke brukes på hvilken som helst måte. Treningstips for veldig høyresterk hest. Det synes jeg er vanskelig å si utenom å ha undersøkt og liksom finne ut hvorfor er den egentlig såpass høyresterk. Det må kanskje være utgangspunktet. Men hvis den er høyresterk, så må du trene bøyd spor mot venstre. Det er vel absolutt noe, pluss at hvis den har mye større lårmuskler på en side kontra en annen, så kan det være en idé å trene med benvektsmansjetter, men jeg gjentar meg selv. Du skal aldri sette i gang med å trene med benvektsmansjetter selv, utenom å ha en rehabterapeut som har hjulpet deg med det, en som kan det. 18-bandstrening bra ved seneskader. Det er bra som en liten del av treningsopplegget, ja. Men du kan gjerne trene opp seneskader kjempebra uten vanntrening også. Og vanntrening er en måte å trene på som
kan skremme mange hester også, så man må jo være helt sikker på da, at den ikke river opp den der seneskaden sin igjen og redd for vanntredemølla. Men for en rolig hest så kan det absolutt være en fin del av rehab-opplegget. Innside lår og bygge opp muskler i ene siden av bakparten. Der er jeg tilbake på vektmansjetter igjen. Det er kanskje den mest effektive måten å gjøre det på, men da skal du ha fått treningsopplegg med de av en som virkelig kan det. Hvor viktig er kjøling av beina etter trening? Lang nedskritting tilstrekkelig? Det spørs jo litt hva slags problemer de beina eventuelt har, men jeg har veldig god erfaring med å bruke nedkjøling. Det er en veldig bra, billig, lite bivirkningsfull metode. Så om man har hisset opp noen ting underveis under treninga, så vil det faktisk kunne roe seg ned hvis man kjøler etter trening. Så ikke etter hver eneste trening, men veldig hard trening eller løp, der synes jeg absolutt det er bra å kjøle ned etterpå. Treningsmetode for å styrke sener, det er samme treningsmetode for å styrke muskler, men det kan også være lurt for sener at man går på varierende underlag. Gjerne litt asfalt, gjerne litt sand, gjerne litt sånn mellomfast underlag, ikke i store doser eller i høy fart, men hvis man stimulerer senene til å tåle hardt underlag og mjukt underlag og etc., så vil man også fortelle kroppen at de skal bygge seg opp etter å tåle de typen underlag, så det kan være fint for sener. Tanker rundt trav på asfalt. Jeg synes det er veldig smart å trave litt på asfalt innimellom, og det er akkurat som oss. Hvis vi jogger på asfalt mye eller hele tiden, så vil det bli plager. Hvis du traver på asfalt i 20 meter før du drar inn i skogen, så er det helt greit på en hest som har greie ledd. Du må ikke gjøre det på en hest som har skader eller slitasje i ledd, men det er helt i orden å trave litt. Det er nesten bare vi i Norge det som lærer at det er fy og i det hele tatt trave litt innimellom på asfalt. For hvis du ikke ber kroppen, eller hvis du ikke utsatt kroppen for hardt underlag i små doser som ikke er farlig for den, så vil den heller ikke styrke seg opp til å tåle det. Tenk den dagen en flyger ut eller et eller annet sånt på asfalt. Så det er kjempeviktig. Helt i orden å være innom asfalt litt, og spesielt på unge hester. Men for all del, det skal være bare en bitteliten stubb på vei inn i skogen eller noe sånt nå, akkurat som oss. Vi har heller ikke noe vondt av å jogge 30 meter eller noe sånt på asfalten, men hvis vi hele tiden jogger på det, så er det farlig. Da har jeg egentlig sagt det jeg har på hjertet. Tusen takk for alle som har fulgt med, og jeg håper vi ses igjen. Tusen takk, og ha det så godt alle sammen.